Hei, hei, hei. Er det lyd? Funker dette? Skriv gjerne i chatten, kommentarfelt, hva det er for noe, hvis det er lyd. Et litt nytt oppsett her nå, så ble jeg litt usikker på om alt funker som det skal. Hei, Vegard. Funker fjell, sier Vegard. Det er bra. Det er alltid en betryggende følelse ved at det er lyd og bilde. Veldig god lyd, sier Endre. Thomas er connected. Bra. Velkommen til livestream. Ikke noe stor plan for dagen, som jo er veldig dårlig. Men siden jeg gjør dette så ofte, så kan jeg ikke alltid ha et stort opplegg. Som dere ser, dere som har sett meg streame før, enten det er dialogisk eller det er denne podcasten, så har jeg omorganisert litt her inne. Rett og slett flyttet kameraet fra der til der, for å få litt mer dybde i rommet. Så jeg synes det ble koselig. Hei Solveig. Skriv gjerne en hei, dere som er inne. Så får jeg det opp på skjermen min her, i en egen boks, så jeg kan se at det er folk som ser på. Jeg har skjermen min rett foran meg her, så jeg kommer ikke til å kikke i kamera hele tiden, for dere som ser på. Så jeg ser litt sidelengs. Ja, dette er jo da podcasten min. Tomprat, som jeg har inne på Patreon. Jeg har en Patreon på patreon.com. Nei, jo, patreon.com/tjomli. Som dere kan se der. Oi, jeg klarte å pege. Som dere kan støtte meg på hvis dere vil ha tilgang til dette som podcast. Jeg har over 100 episoder, som dere ser. Dette var episode, hva var det? 119. Så det ligger 118 tidligere episoder der inne. De fleste episoderne er på en halvtimes tid, der jeg prater litt om ting som skjer i løpet av dagen, ting jeg engasjerer meg i, spørsmål jeg har fått fra lytteren, alt mulig rart. Vegard spør. Hvorfor viser han feil der? Er den daglige podcasten video til vanlig, eller er det kun lyd? Vanskelig å svare på. De første 115 episoderne eller sånn var vel stort sett lyd. Men så har jeg livestreamet en og annen episode i det siste. Og jeg kommer til å gjøre mer av det. Fordi jeg synes det er litt gøyere å få den interaksjonen med folk. Når jeg har podcast, så sitter jeg bare her og prater til meg selv. Så får jeg eventuelt en og annen tilbakemelding etterkant når folk har hørt den. Men på video her så ser jeg jo at dere er her, dere kan kommentere, jeg kan diskutere med dere. Og det er litt lettere på mange måter enn å bare sitte alene og komme på et eller annet å snakke om. Men når jeg er ferdig med livestreamen her, så tar jeg lyden ifra dette opptaket og redigerer det bittegrann og gjør det om til en podcast og legger ut inn på Patreon. Så hvis du er inne på Patreon, så får du jo dette som podcast hvis ikke du er interessert i å se videoversjonen. Og da kan du få det rett inn i podcast-appen din, hvis du vil det. Du får en egen podcast-feed-URL, som du kan lime inn i podcast-appen, uansett hvilken podcast-app du bruker. Og da kommer episoden der som en vanlig podcast, helt uavhengig av at du trenger ikke tenke på at du er på Patreon eller noe sånt. Du kan jo laste ned Patreon-appen, og da kan du jo spille podcasten rett i appen. Eller du kan logge inn på Patreon på nett, og så spiller de av via nettsidene. Men når jeg kjører video, så blir det liggende ute på YouTube-kanalen min, og du kan se det live, sånn som dere gjør nå. Men du kan jo se det i opptak senere. Det blir liggende ute inntil videre, med mindre jeg skulle finne ut, jeg skulle fjerne det en lang gang. Men inntil videre så ligger de åpent ute for alle. Foreløpig så er det ikke flere seere enn det jeg har hatt klokka 3 om natten når jeg har gjort dette spontant et par ganger. Jeg er skuffende. Egentlig et lite eksperiment dette. Jeg pleier å spille inn podcasten som nå det siste jeg gjør før jeg legger meg.
Og jeg har en ganske håpløs døgnrytme, så det blir ofte ganske sent. Det blir både 2, 3 og 4 der jeg spiller inn podcast. Så jeg kjørte jo livestream-video de 2 forrige episoderne. Da startet jeg vel i litt over 2 og litt over 3 eller noe sånt. Og til min store overraskelse så dukket det jo opp folk. Og da hadde jeg heller ikke forhåndsannonsert det. Den første kjørte jeg ren direkte live. Den andre postet jeg 5 minutter tidligere på Patreonen min. En link. Men det kom folk allikevel som dukket opp i for intet. Og det var kult. Så grunnen til at jeg gjør det litt tidligere i dag enn det jeg pleier, var egentlig bare for å se, er det folk som, flere folk som ser på hvis jeg kjører litt tidligere på dagen. Og det får vi jo se. Opplegget her er jo at dere må gjerne stille spørsmål hvis det er noe dere vil jeg skal prate om. Nå er dere har lyst til å si spørsmål, personlige ting, skeptiske ting, vitenskapelige ting, vaksiner, influenser. Hva det nå måtte være, så er det bare å fyre løs, så skal jeg prøve å si noen tanker om det, sånn på sparket. Men først studioet mitt, ja. Jeg har ommøblert studio. De som hører dette som podcast får ikke sett det akkurat, men dere får bære over med det. Er det det heter? Bære over med. Dere kan sjekke ut videoen i begynnelsen hvis dere vil se et lite bilde av studioet mitt. Jeg har 2 dataskjermer her, som ikke dere ser. Jeg har mine gode gamle Trusted Genelec studiomonitorer, som jeg kjøpte for sikkert snart 20 år siden. Men de er jo helt fantastisk bra. Egentlig for bra for mitt behov. Men de er jo tunge som bly. Det er skikkelig rigide ting, og Genelec er jo et veldig bra merke, så vidt jeg vet, på studiomonitorer. Så har jeg mitt Allen Heath miksebord her under bordet. Jeg har plassert kameraet her. Det står og vingler litt, for jeg har satt opp en kasse for å få det litt opp i høyden når man får meg et eller annet. Ja, når jeg tenker meg om, så har jeg jo noe som jeg har ommøblert, så kunne jeg jo egentlig like godt satt det på videostativet mitt. Det må jeg kanskje gjøre neste gang. Jeg har jo et eget dedikert videokamera-stativ. Så ser dere den oransje tingen der. Det er en av mange. Jeg har nemlig mange sånne akustiske paneler. 3 sånne oransje der. 2 som er grå. De er ca. 60x60 cm og en sånn 15 cm tjukke. Som er bestilt i fra Tyskland. I taget så henger det 2 plader. Og på døra der bak, ser dere det svarte? Klarer jeg ikke å peke. Der! Det er jo litt lydisolasjon. Så har jeg isolasjon på skap, dørene her. Først leid i begynnelsen da jeg flyttet inn her med at det var vanskelig å få god lyd. Så jeg måtte få dempet rom litt. Det var jo et helt firkantet rom med harde vegger og tag. Og alt var på en måte reflekterende. Så jeg bestilte fra Tyskland en del sånne paneler og stresset og herjet med å få montert dem. Men det hjalp veldig. Pluss at jeg får teppe på gulvet. Så lyden her tror jeg er bra nå. Det er veldig lite gjenklang. Ganske godt dempet rom. Den grå tingen som står inne i hjørnet der, den runde, det er jo en sånn bassfanger som skal fange opp rumling. Hvis det er spillemusikk eller et eller annet som lager bass, så skal den hjelpe til med å suge opp det. Og jeg har jo det inne i hjørnet bak skjermen her på gulvet, så er det en sånn trikant av skumgummi greie som skal fange opp litt bassrumling. Så det er litt av rommet mitt. Det er en hodeskall der bak som dere ser. Thomas lurer på hvilken stol jeg har. Godt spørsmål. Det er jo sikkert det viktigste av alt. Nei gud, den er ikke hvilken stol. En stol jeg kjøpte for lenge siden. Som jeg har hatt ned på kontoret mitt. Flytter jeg fra kontor til kontor. Og nå som jeg fikk hjemmekontor, så har jeg flyttet den hjem. Synes den er god. Den var ganske dyr. Men den er komfortabel, og det trenger jeg, for jeg sitter jo i stolen ganske mange timer i løpet av døgnet. Så det er en god stol. Mathias spør, topp 3 bøger jeg kan anbefale. Jeg skulle egentlig hatt et bevegelig kamera her som kunne filme bøger, for jeg har en del bøger stående her oppe. Som er... Ja, jeg har en
del bøger. De fleste bøgerne mine står nede i kjelleren hos mine foreldre, for de tok jeg aldri med meg til Oslo. For jeg har bodd i ganske små leiligheter og ikke hatt plass til mye bøger. Det jeg er her oppe nå, det er stort sett bøger jeg får tilsendt fra forlag og sånn. Jeg får i ny og ned bøger i posten. Jeg tror det er forlag tenker at de har vel et lite håp om at jeg skal lese den, og så sier noe, skrive om de i bloggen eller noe sånt. Det har jeg aldri gjort, så det er vel egentlig tappte penger for deres del. Men jeg får jo noen bøger. Jeg har 3 bøger som min far har skrevet. Jeg må nesten vise. Det er nesten litt pinlig, men nå svarer jeg jo overhovedet ikke på spørsmålet til Mathias, men jeg har jo skrevet disse 2 bøkene. Placebo-defekten og håndbok i krisemaksimering. Og så har min far skrevet 3 bøker. En som heter Minaki, som handler om den tiden han bodde i Minaki. Minaki, det er, hva er landet det? Er det Tanzania det? Man leser på baksiden her. Eller det er Zambia. Nei, det er Tanzania, ja. Minaki. Så det er vel den andre boken hans. Og så er vel dette den første. Det er min far og min mor. Den heter Namuala. Det var jeg fra den første perioden de var i Afrika, da bodde de i Zambia. Og så til slutt skrev han denne, det vil helst gå godt. Og det er fra den 3. perioden som var i Kenya. Og der ser dere meg. Oi, der. Min far og min mor og mine 2 brødre foran Land Cruiseren til Redd Barna. Pappa jobber i Redd Barna, så det var derfor vi bodde i Kenya. Så han har skrevet 3 bøker med sånne morsomme, rørende, spennende små historier. Bare egentlig hvert kapittel er en liten historie om ting han har opplevd i Afrika. Og så er bror min, Robert, han har gitt ut. Han er vel litt ut 2 diktsamlinger nå, tror jeg. Dette er den første. Så smilte du av Robert Kjomli. Dikt og bilder. Han er glad i å skrive dikt. Så det er litt dikt og litt bilder han har tatt og sånn. Og tror du ikke mamma har skrevet bok om C10 på katolsk pikeskole? Hun er jo engelsk, vokst opp i London. Hestegal. Født i London 1948. Så hun gikk da på St. Teresa's, som hun alltid snakker om. Og har skrevet en liten selvbiografi om sin oppvekst og tid på denne pikeskolen, katolske pikeskolen. Så det er mye bøger i familien. Selv om jeg er vel den eneste som har gitt de ut, holdt opp seg på forlag. De andre er vel selvpubliserte bøger. 3 bøger jeg kan anbefale. Jeg er ikke rett person å spørre, for det er så lenge siden jeg ikke har lest mye bøger. Jeg leste mye bøger før. Var veldig dårlig de siste årene. De bøgerne liker best er jo bøger som er populærvitenskapelige på en eller annen måte. Jeg er bare så dårlig til å huske titler. Skal se om jeg kan komme tilbake til det en annen gang når jeg er forberedt akkurat det. Vikram is back. Bra. Noen tanker om hvordan vi kan ha ytringsfrihet samtidig at det ikke resulterer i terrorangrep. Må vi sørge for å ha mer humanitært arbeid i Midtøsten enn involvering i krig, mindre systemisk rasisme og? Cola Zero med is. Ja, det er jo et stort spørsmål. Hvordan kan vi ha ytringsfrihet samtidig at det ikke resulterer i terrorangrep? Vel, det burde jo virkelig ikke være noen naturlig kobling mellom de 2 tingene. Jeg
greia er vel at det er jo ikke noen, etter mitt syn, så er det ikke noen direkte, hva skal jeg formulere det? Det er vel teknisk sett ikke en direkte sammenheng mellom ytringsfriheten og terrorangrepene som har blitt begått. Det er vel mer, sånn jeg oppfatter det, at terrorangrepene, det blir ofte fremstilt som at det er en direkte reaksjon på en eller annen provoserende, eller ikke en nødvendigvis provoserende, men en ytring som blir oppfattet provoserende av enkelte grupper eller mennesker, individer. Og for meg så er det jo veldig politisk motivert på en eller annen måte. Det handler jo om å skape, per definisjon, terror handler om å skape frykt. Og selvfølgelig, det alt de oppnår med det er jo å ødelegge for seg selv og sine egne, men det er jo det de ønsker. De ønsker jo en konfrontasjon, de ønsker å skape splittelse og hat. Og så føler jeg vel at de, å reagere på de ytringene, er en slags middel de kan bruke, en slags argument de kan bruke. Vi snakket jo litt om det i forrige dialogisk, meg og Dag. Sånn som den første gang det ble opprør om disse karikaturtegningene, så var det jo egentlig ingen som brydde seg om de i den muslimske verden før journalister begynte å utfordre folk og liksom vise de og si her, hva synes jeg egentlig om dette? Og så begynte jo enkelte å finne ut at dette kan brukes politisk eller brukes som et maktredskap, og begynte å heise opp stemningen og på en måte provosere fram reaksjoner. Så det er jo til dels en konstruert problemstilling. Så jeg vet ikke. Vi kan i hvert fall ikke gjøre noe med ytringsfriheten. Den må vi ha, den må vi beskytte. Og hvordan i verden skal du klare å unngå disse terrorangrepene? Det er et godt spørsmål. Det siste nå som var her i dag tidlig, det var vel så vidt av et foreløp, når jeg ikke har lest avisen på et par timer, men det siste jeg så var vel at det var en eller annen dude som hadde kommet inn ulovlig i landet, og hvordan stopper du det liksom? Det er jo ikke en person som bor der. Det er jo ikke noe argument mot for eksempel ta imot asylsøkere, når dette var en asylsøker som hadde blitt avvist i Italia, men hadde i stedet for å reise tilbake, hadde da klart å snege seg inn i Frankrike. Så hvordan stopper du det? Jeg vet ikke. Det er jo en helt for jæklig situasjon. Men som du sier, mer humanitært arbeid i Midtøsten, altså, det er selvfølgelig ekstremt komplisert, og det er ikke noe som er lett å løse. Men sånn, i det store idealistiske bildet hadde det vært mindre forskjeller. Så er det klart, vi hadde jo redusert sannsynligvis det hatet og den drivkraften bak en del terror. Og så er jo ikke det selvfølgelig utelukkende, sant? For det at mange av terroristerne som er våre, har jo vært relativt middelklasse mennesker med høy utdanning og så videre. Men på en måte det som driver hat er jo denne splittelsen, og den splittelsen kommer jo på en eller annen måte, eller de frontene kommer jo på en eller annen måte på at det føles som at det er urettferdigheter i samfunnet. Så jeg har vel legget inntrykk av at selvfølgelig har religion en rolle å spille i dette, men det blir jo for enkelt, for det at jeg tror nok den religionen ofte blir misbrukt politisk, at det handler om grupperinger som ønsker makt, og bruker religion som et middel. For hvis det hadde vært religion, så hadde vi jo sett ekstremt mye mer av dette. Tross alt så er de aller fleste motstandere, muslimer motstandere av enhver form for terror, så du kan jo ikke dermed si at det er religionen i seg selv, men det er elementer av den religionen, av islam, koblet opp mot andre faktorer som i sum blir eksplosivt. Og hvordan er verden stoppet enn det. Mindre systemisk rasisme også, spør Vikram. Jeg vet ikke. Selvfølgelig ønsker vi mindre systemisk rasisme, men usikker på om det er utløsende for de spesifikke terrorangrepene vi har sett. Og det tragiske, uansett hva som er årsaken, er jo at de handlingene vil jo føre til mer systemisk rasisme, eller i hvert fall mer rasisme blant folk. Som jo egentlig er det de ønsker, virker det som. Jeg har ikke noe godt svar. Hadde jeg hatt svaret på det, så hadde jeg vel vunnet en Nobelpris eller en sånn fredspris. Men
Det er frustrerende. Det er vanskelig. Det er vanskelig å stoppe individer som bestemmer seg for å gjøre det. Men det er jo som jeg har sagt før og skrevet til enkeltes... Enkelte ble provosert av det, for jeg tror ikke noen av disse skjønte hva jeg mente, men som jeg definitivt står for, og det er jo at jeg er glad med å leve i et land der terrorisme er mulig å gjennomføre. For alternativet hadde vært så mye verre. Det er jo teknisk mulig, sikkert, å hindre en hver form for terrorangrep, men det vil jo kreve at vi bor i et land som er basically totalitært, som er totalt overvåket med politi overalt, og så videre. Så lenge vi ønsker en viss form for frihet, så kan vi jo aldri unngå terror. Og vi ser jo de to terrorangrepene vi har hatt i Norge i nyere tid. Igjen våre enkeltpersoner som har funnet ut de skal gjøre noe, og hvordan i verden skal du klare å plukke opp det uten å ha en såpass omfattende overvåking at jeg tror ingen nok egentlig ønsker det. Så det at det går an å gjennomføre terror er jo noe vi må leve med. Vi kan ikke på en måte stoppe det gjennom ren sånn brute forcing med å bare gjøre det mulig å gjennomføre. Vi må ha et samfunn der det er mulig å gjennomføre terror, og så må vi jo jobbe med å prøve å fjerne årsaken til at det blir begått terror. Og det er komplekst. Hadde terroren våre handlet bare om det som skjedde innad i et land, at det bare utelukkende var utenforskap, eller urettferdighet, eller rasisme, eller et eller annet sånt, så er det en ting. Men det synes jo ikke å være så enkelt. Fordi terrorister ser ut til å komme ifra... Alle typer mennesker, det har vi jo sett. Forskjellige etnisiteter, forskjellige religioner, forskjellige samfunnsklasser. Og da blir det plutselig veldig komplekst. Hvordan i verden skal du angripe det problemet? Men kom gjerne med innspill hvis dere har noen gode kommentarer til det. Paper C, CSGO, som jeg aldri har skjønt det nikket der, forklar gjerne det. Ønsker de å skape splittelse og hat, skriver han, eller hun, tipper den han. Har terroristene sagt det? Han som drepte læreren vet man vel ønsket å ta hevn for tegningene. Sa han også at han ønsket å skape splittelse i samfunnet? Jeg vet ikke om han har sagt det. Han har vel sannsynligvis ikke sagt noen ting. Jeg tror ikke det han er etterlatt noen manifest eller noe sånt, så vidt jeg vet. Men det er vel en relativt utbredt oppfatning at det å gjennomføre et terrorangrep har som formål å skape et insentiv for egentlig å kunne gjennomføre mer terror, eller for å skape, ja, egentlig hat. Det er vel ganske godt kjent, eller folk er vel i stor grad enige om det, at når islamistiske grupper gjennomfører terror, så er det til en viss grad fordi de ønsker å skape den splittelsen, og på en måte gjøre islam mer utsatt for mer hat, sånn at de kan fore opp under denne her konfrontasjonen mellom islam og den ikke-muslimske verden. Selvfølgelig å skape frykt og usikkerhet. Og igjen, dette her er så komplisert. Det er jo så mange forskjellige motiver. Hvis han ønsker spesifikt å ta hevn for de tegningene som han franske læreren viste, så vet du jo aldri hva som ligger bak. Det kan jo være alt ifra en person som er i psykose, som har alvorlige problemer selv, til en oppegående, intelligent fyr som virkelig genuint mener at dette er det rette å gjøre for sin religion. Så det vet jeg nå om hva som var motivet hans spesifikt, men jeg bare føler det å ta hevn for tegningene, det virker nesten urimelig at det kan ene alene føre til at noen dreper noen. Det føles som at det må ligge noen år med et hat som er bygd opp mot Vesten. Og det hatet der er jo mer komplekst. Det er jo mer komplekse årsaker. Thomas skriver, men på en måte er katten ut av sekken, at nå vil det kunne bli angrep for hver gang en slik tegning publiseres, selv om det ikke var sånn før. Ja, det har jo blitt en provokasjon, og det har blitt et symbol på en måte provokasjon, eller symbolet på et angrep mot islam, fordi det er blitt konstruert til å bli det symbolet, selv om det opprinnelig ikke var noen som brydde seg så veldig om det. Så det er sant det. Altså, nå som det først har skjedd, og det er blitt det symbolet det har blitt, så vil det igjen provosere gang på gang på gang.
Men det er jo som jeg sa i dialogisk, den eneste rette måten å bekjempe det på, det er jo å publisere det mer. Og da ikke publisere det mer bare for å publisere det, ikke bare for å provosere. For jeg mener ikke at den, så lenge den er klar over at de tegningene vil provosere enkelte og vil oppleve sårene, så mener jeg ikke at vi skal forsøke å oppnå det. Det er ting vi i Norge jo definitivt ville ha blitt såret av og synes var krenkende. Og det er ikke noen grunn til at folk skal på en måte aktivt provosere. Men i en situasjon der det fører til voldelig angrep, så mener jeg at den eneste måten å på en måte bekjempe det, er jo ved å stå sammen og publisere, for å vise at det finnes ikke en spesifikk skyldig her, alt om å si skyldig, og så er dette noe som hele samfunnet står sammen om, at dette skal være lov å publisere, uten å forvente en voldelig motreaksjon. Jonathan stiller meg spørsmål om NATO sitt om Norge sitt NATO-samarbeid og Libya og så videre og så videre. Det har jeg aldri engasjert meg veldig mye i, dessverre. Det burde jeg sikkert. Jeg har hatt andre ting som har interessert meg mer. Så jeg ikke noe godt svar på det. Jeg er feil person å spørre. Der er Dag veldig engasjert, så vidt jeg vet. Så kanskje han må sende det spørsmålet inn til dialogisk eller, så kan han ta en rant om det. Paper svarer meg CSGO, et e-sportspill. Ok, så nikket hans kom ifra et e-sportspill. Så spør han om jeg gamer selv. Nei, det gjør jeg ikke nå lenger. Jeg er så gammel. Fryktelig gammel, 46 år. Så jeg var vel en gamer, hvis du kan bruke det ordet. Du kan vel egentlig ikke det. Aldri sett meg selv som en gamer. Men jeg spilte mye når jeg var yngre, og da snakker vi om ifra jeg fikk min første PC i 89 vel, lenge før internett og sånn, så da satte jeg bare med en PC, eneste måten å få inn og ut informasjon på hva vi har disketter. Så jeg begynte jo å spille litt da, og så etter hvert så begynte jeg å låne et modem av en kompis, etter hvert fikk jeg mitt eget modem, og fikk koblet til, ikke internett, men til sånne BBS'er, Bulletin Board Systems, der du kunne koble opp, og så kunne du ved hjelp av tekstkommandoer grave deg rundt i mappet og finne eventuelt spill du kunne laste ned, som tok evigheter for å laste ned noen få kilobyte. Og så ble det litt spilling, men senere så begynte jeg å spille mer, fikk CD-rom og sånn, og begynte å spille litt mer avanserte spill, fortsatt offline. Og da gikk det i mye av disse serier online-spillene, King's Quest, Police Quest, Space Quest, Leisure Suit Larry, som var mitt store forbilde. litt SimCity, litt sånn. Etter hvert så begynte man å spille Delta Force, som vel var et av mine favorittspill. Og da nærmer vi oss rundt år 2000. Da hadde jeg startet firma, vi hadde kjøpt inn en del PC-er, rigget opp nettcafé i firma lokaler nokka. Vi hadde åpent hus der, så ungdommer kunne komme inn på nettcaféen. Og da satt vi av og til selv på kvelden, meg og meg som drev firma og kompiser, og satt i nettverk i LAN og spilte Delta Force mot hverandre til langt på natt. Og det var fantastisk. Så ble det overtatt av Counter-Strike etter hvert, som var omtrent på det tidspunktet jeg sluttet å spille. Så jeg falt litt av lasset omtrent sånn rett etter år 2000. Og etter det så har jeg egentlig aldri brukt noe tid på spill, så det er jo egentlig 20 år siden. Men det var 90-tallet, så 90-tallet var liksom min spilleperiode, men det var jo da bare offline, alt sammen. Jonathan spør, ser jeg på meg selv? Føler jeg svarte veldig dårlig på det terrorspørsmålet. Det kom litt sånn brått på. Jeg må kanskje ta det opp igjen senere når jeg får tygge litt mer på det. Ja. Ser du på deg selv som en sekularist? Altså at du ønsker at religiøse institusjoner skal ha mindre makt enn det de har nå, kutte statsstøtten og så videre. Ja, godt spørsmål. Jeg er jo ikke troende, jeg er ateist. Men samtidig så er jeg vel
jeg vil for at det skal være religiøs frihet i den forstand at hvis det finnes grupper i samfunnet som tror på forskjellige guder, så er det vel for så vidt greit nok at de får en støtte som en hver annen organisasjon. Jeg kan litt for lite om akkurat hvordan det fungerer i dag, men i dag så har de vel rett på støtte utifra medlemsantallene og sånn. Jeg skulle ønske på en måte at de bare ble sett på som en hvilken som helst organisasjon, som et fotballag eller sjakkgruppe som søker støtte. Ikke at de skal ha noen særstilling. Jeg ønsker ikke de skal ha noe makt. Jeg skulle ønske at det var en totalt frakobling av den kristne religionen og styresettet her i landet, og det er det jo nesten helt. Så, men utover det, at det kan eksistere religiøse organisasjoner og grupperinger, og at de kan få støtte til å opprettholde sin virksomhet, det er jeg positiv til, men da skulle jeg også ønske at det hadde vært mye mer fokus på å, at det på en måte kunne være en greie for de som er interessert i det, men at staten primært fokuserte på å bygge mer livssynsnøytrale seremonibygg til begravelser, til bryllup, til alt mulig sånn. For det er det mangel på veldig mange plasser. Si for eksempel at, jeg mener, i Oslo så finner du alltid lokaler. Men i Sirdal, der jeg opprinnelig kom ifra, så har du jo, Tonstad er jo ikke så mye mer enn et veikryss med noen få hundre mennesker. Men i sentrum så har du den vanlige kirke, liksom statskirken, rett over gata har du bedehuset, rett bortenfor, et par hundre meter bortenfor, så er du Philadelphia, og litt bortenfor der så er du baptistkirke. Så der har du fire religiøse, altså kristne, bygg bare i sentrum innenfor en radius på 500 meter. Ja, radius på 300 meter, 200. Som er litt absurd. Og det betyr jo at hvis noen blir begravd eller skal gifte seg eller sånn, så skjer det jo veldig ofte i kirka, for det er på en måte det bygget som er tilrettelagt for det. Så kan du selvfølgelig leie kulturhuset for eksempel, og teknisk sett sikkert ha et bryllup der. Men det er jo ikke, det har jo ikke den der svungen over seg. Det er ikke et seremonielt bygg på den måten. Pluss at, og jeg vet ikke om det skjedde endringer her, men jeg vet det var en diskusjon i den tiden jeg bodde i Sirdal, at skal du gifte deg i kirka, så er det jo gratis. Skal du leie kulturhuset for å ha et bryllup, så må du leie det. Da koster det penger, så det føles som en diskriminering. At hvis du, og hvorfor skal en ateist velge å gifte seg i kirka, full av kristne symboler og så videre? Selv om de til en viss grad selvfølgelig tilrettelegger med å tone ned det kristne aspektet og sånn, når det er en vielse som ikke er spesifikt religiøs eller kristne av seg. Men jeg skulle ønske det fantes mer av det. Det er på en måte ingen annen plass å ha en begravelseseremoni enn i kirka. Så jeg er litt sånn at hvis vi skal ha disse, hvis forskjellige livssyn skal få støtte fra staten, så burde staten, eller kommunene da, med støtte fra staten, ha minst ett livssynsnøytralt seremonibygg som kan brukes til sånne ting på hvert sted. Og at det på en måte primært var det staten sto for å drifte, og så kan de jo gi støtte til organisasjoner, livssynsorganisasjoner utenfor medlemsantall, som da må ta vare på sine ting. Så jeg er vel en sekularist i den forstand at jeg ønsker at staten Norge skal være fullstendig ikke-religiøst og ikke påvirke av det religiøse. Men jeg ser ikke noe galt i at religiøse grupper får støtte fra staten på like linje som andre organisasjoner. Men at staten da burde ha et slags ansvar for å tilrettelegge for livssynsnøytrale seremonibygg alle steder, sånn at det fantes et tilsvarende gratis alternativ som hadde den samme svungen på et vis som var liksom litt sånn ordentlig, litt mer enn et trist kulturhus. Dagfinn spør, nå tar jeg det sånn her på sparket, så jeg har ikke lest den, så jeg håper det er noe jeg kan svare på. Jack Erik Kjus i Hvit Valgallianse ble dømt i 1999 for sine ytringer i Høyesterett. Kan man i dag si at adoptivbarn skal tvangssteriliseres uten å bli dømt for sin ytring?
Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke helt hvor grensene går. Og det vet vel kanskje ingen før det er prøvd rettslig i hvert tilfelle. Hvis spørsmålet er om jeg synes du skal kunne si det, så mener jeg vel at det skal være lov å si. Jeg har jo ikke vært noen stor fan av rasismeparagrafen i utgangspunktet, selv om jeg er litt sånn litt mindre optimistisk med tanke på menneskeheten nå for tiden. Sånn at jeg begynner å helle i retning av at kanskje vi må ha noen strenge grenser for hva som er lov å si etter at sosiale medier kom, og du har ikke noen redaktør filter lenger i de fleste ytringene som blir gjort. Og da, men jeg vet ikke, jeg synes det er vanskelig. Jeg er ikke noe spesielt glad i at folk sine ytringer skal bli innskrenket. Men samtidig så er det kanskje forventet for mye av menneskeheten. Det er for mange idioter der ute, til at vi kanskje kan la menneskeheten ta vare på seg selv på den måten, uten at det blir styrt. Men det er tricky. Jeg mener at hvis det skal være en rasismeparagraf, så bør han være veldig spesifikk, og vi må være forsiktige med at ikke den glir ut til å omfatte stadig mer. Fordi det er problematisk når folk begynner å bli redd for å uttale seg i former som teknisk sett ikke er meint rasistisk eller diskriminerende for andre, men du ønsker faktisk fremme et argument som kan oppfattes sånn. Så kan jeg vel si at i praksis, hvis du først blir dømt for noe, så er det jo ting som helt åpenbart er over grenser. Da er det jo ikke folk som har prøvd å fremme et legitimt argument, og så er de bare blitt misforstått. Så selv om loven er der, så er det jo klart at de gangene han rammer noen, så er det jo ganske åpenbare situasjoner, ytringer. Men jeg har jo vært tilhenger av dette her clear and present danger-prinsippet, at jeg mener at ytringer som utsetter spesifikke personer eller grupper får en følelse av frykt, at det oppleves som en direkte trussel for deres frihet eller deres sikkerhet, så bør en kunne dømmes for det. Men mer generelle uttalelser bør en ikke kunne dømmes for det, gjør en vel heller ikke i dag, i utgangspunktet, så vidt jeg vet. Men det er en vanskelig grense å trekke, fordi jeg ønsker jo heller ikke et samfunn der det er såpass mye ytringer som er diskriminerende og hatefulle mot grupperinger som ikke nødvendigvis er trusler eller gjør at de sånn spesifikt trenger å føle seg trua, men indirekte så føler en seg allikevel annerledes. En blir på en måte stemplet som annerledes, og det i seg selv er ikke en grei måte å vokse opp på. Jeg mener, vi har jo i alle år hatt enormt med fokus på mobbing, antimobbekampanjer og alt dette her. Og det er jo egentlig det samme i stor grad med de ytringene vi ser i enkelte nettaviser og kommentarfelt, ikke minst. Som er, jeg mener, mobbing er jo heller ikke, det er jo ikke en, per definisjon, så trenger ikke det være en trussel eller noe som gjør at noen skal føle seg utsatt. Men vi vet jo at rent psykologisk så er det helt for jævlig å bli utsatt for mobbing. Og det er skadelig. Og det å vokse opp i et land og føle seg som den som er annerledes, og hele tiden bli påminnet at du er annerledes gjennom kommentarfelt og artikler, er veldig, veldig ubehagelig. Og så er jo spørsmålet, hvordan kan en stoppe det? Det er jo fristende selvfølgelig å bare forby det. Men det er veldig, veldig tricky, så først og fremst må vi jo bare alle gjøre det vi kan for å ta til motmæle i første omgang og gi støtte til de som blir utsatt for dette, for å vise at det finnes en bred og massiv støtte for et multikulturelt samfunn. Solveig skyter inn psykologiske vrangforestillinger over tid som en faktor. Forskjellige mennesker tror på så utrolig mye rart, også mellom ulike kulturer. Jeg vet ikke om jeg skjønte den, Solveig.
psykologiske vrangforestillinger over tid som en faktor. Jeg vet ikke om det var en autokorrekt eller et eller annet skyter inn psykologiske vrangforestillinger over tid som en faktor. Fremdeles presiserer den, Solveig. Jeg vet ikke om jeg skjønte hva poenget eller spørsmålet var. Psyko. Psycho. Vikingbegravelse burde bli tilgjengelig. Full fyr på en liten gravkistebåt. Høres flott ut for meg. Ja. Det er vel teknisk sett ikke ulovlig eller utilgjengelig. Men det er vel noen regler om hvor du kan, jeg vet ikke hvordan det er i Norge, hvor du kan spre asken av lik. Det er vel ikke fritt tilgjengelig å gjøre det overalt, så vidt jeg vet. Hvis det er noen som kjenner reglene for det, så opplys meg gjerne. Jeg vet at det er noen problemer med det. Hvis du har en urne med asken etter en kremering, så kan du, så vidt jeg vet, mulig at jeg er feil, ikke kaste det hvor som helst. Men det er vel ikke nødvendigvis noen ting i veien for å arrangere en vikingbegravelse, hvis noen skulle ha lyst til det. Tror jeg. Korriger meg hvis jeg er helt feil. Det høres jo... Jeg mener, det er jo kulturer som den dag i dag praktiserer dette, men når en døy så bygger de et bål, og så brenner de like, og alle står og ser på, og det er liksom en slags offentlig seremoni. Som for okke sikkert høres rar ut og feil ut, men som på en måte har mange gode ting som er bra på mange måter. For det er en veldig konkret sånn handling der du ser at denne personen heter denne personen, og den forsvinner opp i røyk, holdt det på seg. Det fjerner kanskje frykten for døden på et vis, eller det normaliserer nok døden i større grad. Vi har jo veldig lite tradisjon i Norge for å se lik, og det å forholde dere til døde kropper. Og jeg er nok selv tilhenger av ideen om kremering mer enn å bli begravd. Det føles jo på en måte som en slags mer ren måte å gå ut av denne verden på. Det gjør du jo forhåpentligvis i god tid før du blir brent eller begravd, men å bli kvitt selve kroppen. Solveig skriver terrorisme, som vel var relatert til det forrige kommentaren. Ja, altså, er psykologisk vrangforestilling over tid noe med saken å gjøre? Ja. Men det er jo det som er problemet her, at det er så terrorister kan være alt mulig, som jeg sa. Det kan være folk som selvfølgelig lider av psykologiske vrangforestillinger, men hvordan definerer du det? Jeg vil jo si at mye religiøsitet generelt sett er en form for vrangforestilling, men ideen om at du snakker med en gud er jo, hvis du sånn virkelig genuint tror at du kommuniserer telepatisk med noen som kan lese tankene dine, så er jo det en vrangforestilling. Men den er jo mild i den forstand at du kan jo være 100% fungerende. Stor del av verden har jo den ideen, uten at det påvirker de som mer eller mindre rasjonelle mennesker i hverdagen. Så det er jo grader av det. Men jeg vil jo si at religiøs indoktrinering, enten det er islam eller kristendom eller andre religioner, er jo etter mitt syn barnemishandling og fører definitivt til skader rent mentalt. Det er ikke sunt å gå rundt og tro på den type ting. Og igjen, det er grader her. Jeg sier ikke at alle som er religiøse er skadet, men jeg har selv hatt nok å gjøre med folk i der jeg kommer ifra som har såpass drøye ideer om hvordan verden henger sammen. Alt ifra å være unge og kreasjonister til å være overbevist om at alle psykiske problemer er relatert til at de er besatt av onde ånder. Som jeg tenker er en farlig holdning å ha. En veldig uheldig måte å se verden på. Og trenger ikke bare være religion, jeg mener, se på QAnon-konspirasjoner i USA og resten av verden etter hvert, der folk klikker fullstendig og rett og slett er villige til å drepe for det de tror på ideene i disse konspirasjonene, som jo er psykologiske vrangforestillinger. Og det fører jo til terrorangrep.
her i Europa er vi jo mest vant til de siste årene. Det var veldig annerledes hvis den går noen ti år tilbake igjen. Men de siste 20 årene så har jo definitivt vel de fleste sånn alvorlige terrorangrep vært begått av ekstremister islamister. Mens i USA for eksempel så er det jo en betydelig overvekt av kristenfundamentalister som begår terrorhandlinger. Så begge deler er religion, det er forskjellige religioner. Men det er helt åpenbart at det fundamentale problemet er jo at gjennom religion så blir du indoktrinert og ikke tenker kritisk i den forstand du bør tenke kritisk. Og det er farlig, fordi da begynner du å innta ideen om at du på en eller annen måte har en direkte kontakt med sannheten, uavhengig av hva evidens viser. Og når du først har kommet inn i det sporet at du tror du eier en form for sannhet, som ikke trenger å dokumenteres empirisk på noe vis, og er på en måte immun mot kritikk, da er du jo egentlig villig til å gjøre hva som helst, hvis du virkelig, virkelig tror på det. Og hvis du virkelig føler at det er noen som tror det, for eksempel som en muslimsk ekstremist, som mener at en karikaturtegning av Muhammed er et ballespark til den guden du tror er allmektig, eller den profeten du mener er hellig på et vis, og at det er din jobb på jorda å forsvare. Og det er farlig, men det koger jo til syvende og sist ned til at det er folk som har fått sine kritiske evner ødelagt systematisk, ofte ifra barndommen, selv om det er noen som konverterer relativt kjapt og blir radikalisert, enten det er gjennom islamisme, eller det er kristenfundamentalister, eller det er QAnon. Så det overordnet bildet er jo at vi trenger å fokusere mer på kritisk tenking, og kritisk tenking for meg handler jo om det som jeg snakker om mange ganger, med å være nevropsykologisk ydmyk. Det handler jo om å være ydmyk, at du er klar over at du kan ta fullstendig feil, og når du alltid er klar over at du kan ta feil, så skal det mye til å gjøre dramatiske ting som å ta liv. Det er jo først når du har den ideen om at du kan på ingen slags måte ta feil, det du tror på er per definisjon sant, det er da du blir farlig. Så det å på en måte lære tvil er jo kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre med barn ifra skolealder, det å tvile på alt du tror på hele tiden. Aldri ta for gitt at du har funnet sannheten. Hvis alle mennesker var preget av en sånn tvil, der du bare aldri føler deg sikker på at du egentlig har funnet meninger med livet, eller funnet et svar, så vil vi egentlig ikke ha noe grunnlag for terrorisme, eller vold i religionens navn. Det trenger ikke bare være religion, det kan være mange form for livssyn eller ideer, men poenget er det at så lenge du alltid er tvilende til det du tror på, så vil det være veldig vanskelig å gjennomføre den type handlinger. Jonathan spør igjen, stiller et nytt spørsmål. Har Norge et særskilt ansvar for å ta imot flyktninger? Jeg må drikke litt. Vi har jo høy levestandard og plass til mange flere her. Hva synes du om FRP sitt forslag om i stedet for å hjelpe flyktningene der de bor? Det er både og. Jeg mener jo definitivt vi er et særskilt ansvar for å ta imot flyktninger, i den forstand at vi er et særskilt rikt land med veldig høy levestandard og teknisk sett råd til å ha flere. Dette med FRP sitt forslag om i stedet for å hjelpe flyktningene der de er, det er jo dette mantraet som har gått igjen i veldig lang tid. Og jeg synes det er viktig det også. Jeg synes definitivt at det sier jo seg selv at vi kan ikke huse absolutt alle som har det vondt her i verden. Det er både praktisk umulig og ville være uforsvarlig. Så i stor grad så må vi hjelpe folk der de er. Men samtidig så er det jo mange, og dette har jeg skrevet en lang bloggpost om tidligere, som provoserte FRP såpass mye at de prøvde å få meg med i en debatt med Per Sandberg på Dagsnytt 18. Men jeg var ikke villig til å stille opp på det. Jeg har ikke tenkt å møte en durkdreven politiker i debatt. Jeg følte meg ikke kompetent til det. Ikke fordi at jeg
ikke trodde jeg hadde rett i det jeg hadde skrevet, men fordi at det er ikke nødvendigvis den som har rett som vinner en sånn debatt. Det handler jo veldig mye om å være trent til å gjøre akkurat det. Så jeg følte meg ikke komfortabel med å ta den debatten. Jeg hadde egentlig skrevet det jeg mente om den saken i bloggen, og det fikk stå for seg selv. Men det provoserte de. Og hva er det jeg skal si? Vi må hjelpe de der de er. Det hykleriske med FRP er jo selvfølgelig at de bruker det argumentet, fordi det høres ut som at da er de ikke egentlig vil hjelpe. De bare mener at de kan hjelpe mye mer effektivt og hjelpe de der de er. Men samtidig så er de jo ikke villige til å faktisk bruke mer penger. Så de sier at de vil hjelpe de der de er, men når det kommer til stykker om å bevilge enda mer penger til bistand, for eksempel, så er de jo ikke villige til det. Tvert imot, så innskrenker de jo gjerne bistandsbudsjettet. Så det lyder jo litt hult når de sier akkurat det. Og så er det jo hvordan du skal hjelpe dem. Det har vært mye bistand fra Norge som ikke har vært spesielt velbrukte penger. Samtidig som det definitivt er mye som er velbrukte penger. Men jeg mener jo, som jeg har sagt mange ganger, at en av de mest effektive måtene vi kan bruke penger på er jo å styrke kvinner sine rettigheter i den tredje verden. Det vil ha så mange positive effekter. Det vil ha en enorm klimagevinst. Det er kanskje det viktigste vi gjør mot global oppvarming, er å styrke kvinners rettigheter i den tredje verden. Det fører blant annet til at de føder færre barn. Det fører til at landet får boosta sin økonomi. Det har gjort mye utregninger på det som viser at du vil styrke økonomien ganske betydelig hvis du ikke diskriminerer halve befolkningen ifra å jobbe, som jo sier seg selv. Gi de utdanning og alt dette her. Så jeg skulle ønske vi kunne kanskje fokusert enda mer på det, for det vil ha en slags minst en dobbel effekt. I tillegg så vil jo det jo sørge for når du får færre barn, når du får styrke økonomien, så vil jo det jo være med på å bidra til at flyktningstrømmen forhåpentligvis blir mindre, behovet for at det finnes mennesker som trenger å flykte, blir redusert. Samtidig så kommer man jo selvfølgelig aldri utenom situasjoner der det faktisk er krig eller naturkatastrofer og sånn, som også fører til enkelte typer asylsøkere, og det må vi jo fortsatt ta. Men det er vanskelig. Jeg synes definitivt vi skal ta inn flere. Det har vi mulighet til, og det bør vi. Men samtidig så skal vi jo bruke mer penger på å hjelpe de der de er. Og der har vi ikke vært spesielt flinke. Vegard spør, tror du det er mer mellom himmel og jord? Veldig diffus spørsmål, for hvordan definerer du himmel og hvordan definerer du jord? Jord er relativt konkret, men hvor er himmelen? Hvor starter den? Nei, jeg tror ikke, eller både ja og nei, jeg tror selvfølgelig ikke vi på noen slags vis er i nærheten av å ha løst alle verdens mysterier i form av at vi har ikke skjønt alt innenfor fysikk enda. Vi er ikke fasiten på hvordan alt henger sammen. Men jeg tror det er veldig lite sannsynlighet for at det skal finnes noe, holdt jeg på å si, paranormale krefter, eller noe som er metafysisk på et vis, noe som eksisterer utenfor fysikken. Det tror jeg ikke, så i den forstand så tror jeg ikke det er noe mer mellom himmel og jord. Men jeg tror definitivt vi kommer til å fortsatt ha noen paradigmeskifter et eller annet sted i fremtiden, der plutselig alt vi har skjønt om hvordan ting henger sammen, kommer til å bli totalt redefinert. Og hva det vil være, er jo selvfølgelig umulig å si. Men vi vet jo allerede nå at vi ikke vet alt. Vi vet at det er ting innenfor fysikken som ikke henger på greip. Det snakket vi jo en del om i Dialogisk for noen episoder siden, om vi hadde en kjernefysiker, eller partikkelfysiker, som gjest, og snakket litt om det. Så det er definitivt ting vi trenger å oppdage ennå. Og gudene vet, kanskje når vi oppdager det, så finner vi ut at vi visste enda mindre enn det vi trodde, så det kan jo være det kan jo løpe helt løpsk. Slaps er et spørsmål. Kanskje litt tungt tema på kvelden, men fikk du med deg at Glenn Greenwald, regner med deg Glenn, sa opp hos The Intercept på grunn av at de ikke ville publisere artikkelen hans om Hunter Bidens e-poster. Jeg så bare så vidt rett før jeg gikk på her et eller annet på Twitter. Jeg har ikke satt meg inn i det, så jeg vet egentlig ingenting om det.
Så det skal jeg sjekke ut. Finne ut hva det handler om. Thomas sier jo det. Samtidig ønsker jeg FRP å kutte all bistand. Ja, nettopp. De vil vel ikke kutte all bistand. Men de har hatt mulighet når de gikk inn i regjering, for eksempel, til å øke bistanden betydelig, som de jo kunne ha gjort. Og når de sist sa at de skulle øke bistanden, og fremstilte det som at de ga mer til bistand, så tok de det jo egentlig bare for andre bistandsbudsjettposter. Sånn at det egentlig handlet det bare om å flytte litt på penger. Det var ikke det at de egentlig ga mer i bistand. Så det er det som er så håpløst. Ja, for all del. Hjelp mer der de er. Det er jo helt absurd hvor få asylsøkere i Norge har tatt imot, sammenlignet med nabolandene til Syria, for eksempel, der det er millioner av asylsøkere i land som er ekstremt fattige sammenlignet med Norge. Jonathan sier, angående styrking av kvinners rettigheter i U-land, så har jo Norge et godt forhold til Saudi-Arabia, og er ofte deltakende i for eksempel sportsarrangementer i Qatar. Bør vi boykotte disse landene? Det er jo et komplisert spørsmål. Sånn i prinsippet, ja. Jeg synes vi burde definitivt ta aktiv avstand i for land som har et sånn kvinnesyn og sånne lover som de har i disse landene. Samtidig er det ofte boykott vanskelig, for at i det øyeblikket du boykotter noen, så kan du jo miste din mulighet til å påvirke. Så jeg mener at vi bør, og igjen, jeg kan alt for lite om akkurat hva Norge gjør i denne sammenhengen, men rent sånn prinsipielt så mener jeg at vi bør sørge for å kunne ha en tilstedeværelse på en måte som gjør at vi kan påvirke, og samtidig ta avstand ifra det de driver med. Jeg har ikke så mye mer fornuftig å si om akkurat det. Kjør på med spørsmål hvis dere har noe mer på hjertet. Jeg setter pris på det. Jeg vet ikke om jeg har så veldig gode svar, men kanskje det er underholdende å se på uansett. Og jeg setter veldig pris på om dere kommenterer mine svar. Om dere er uenige eller vil tilføye noe eller vil korrigere meg på feil, så må dere gjerne fyre løs. Det er sikkert mange som ser der ute som kan mer om disse tingene enn det jeg kan. Det er bare jeg som er dum nok til å sitte her og livestreame meg selv mens jeg svarer på det. Mens jeg venter på flere spørsmål, så må jeg jo bare minne dere på at nå står det på dette bildet her. Hvor må jeg peke da? Jeg må peke. Sånn. Det står her at det er tomprat med Gunnar Kjomli. Det er altså podcasten min. Jeg kjører det som en livestream, men jeg gir det ut som podcast inne på Patreon, og der finner dere jo mye mer innhold. Dere finner foredrag jeg har gjort. Både et foredrag som jeg kjørte live på Patreon, som en livestream. Og så har jeg to foredrag som har blitt filmet, som jeg har holdt forskjellige steder i landet. Og flere foredrag kommer. Dere finner jo en ugentlig livestream med meg og min samboer, Tone, hver søndag kveld, som vi kjører en samboerprat, kaller vi det, der vi snakker om mer personlige, intime tidvis ting, som dere får med dere hvis dere er patrons. Ok, lest inn begge bøkene mine, suttet her i godstolen på kontoret mitt over mange kvelder og lest disse to bøkene høyt for folk, og de ligger ute både som video og podcast eller lydbok, kan du jo kalle det, inne på Patreon. Så hvis du blir Patreon-medlem, som koster på det minste nivået $5 eller 5 euro eller 5 pund, med noen små forskjeller enig med, på avhengig av kursen. For du kan velge hvilken valuta du vil bruke, men 5-ish, så får du tilgang til alt det. Så må du opp på $10 i måneden hvis du skal med deg samboerprat i tillegg. Og går du helt opp på 20, så får du jo en av bøkene mine signert, sendt i posten. Helt gratis. Så støtt meg gjerne på Patreon, men det aller viktigste er ikke nødvendigvis det dere får for å bli patron. Det viktigste er jo å støtte det jeg driver med. Som jeg snakket om i forrige livestream, så har jeg lyst til å lage flere reaction-videoer. Daska litt åndenes makt, daska litt 5G-strålingshysterikere og andre ting jeg finner på YouTube. Jeg har fått noen tips allerede. Jeg har begynt å forberede meg. Jeg skal lage noen flere videoer om det. Men det koster mye tid. Det har kostet meg mye i teknisk utstyr,
Og, men det er tiden som er det dyreste, det å kjøpe meg selv den friheten til å kunne bruke mange, mange timer og dager på å lage sånt innhold. Så hvis dere synes det er verdifullt, støtt meg på Patreon, så hjelper dere meg veldig til å kunne drive med den type folkeopplysning. Vikram kommer, ja, så kanskje ta de rekkefølger. Thomas spør hvem vinner presidentvalget. Jeg må ta meg en drink på først. Det vet jo selvfølgelig ingen. Jeg har jo så lyst til å tro at alt peker i retning av at Biden vinner. Men jeg lot meg jo lure over forrige valg. Nå peker jo statistikken i retning at det er ganske mye større sprik mellom Biden og Trump enn det var mellom Clinton og Trump. Så jeg liker å tro fortsatt at det skal gå rette veien denne gangen. Men jeg vil ikke bli helt overrasket om et eller annet skjer helt på tampen, og det er vel noen tegn på at Trump begynner å ta inn på noe på tampen. At plutselig så kan han risikere å vinne likevel, så... Men jeg kan jo si at Biden vinner valget. Det kan jeg si som et spådom, sånn at når han vinner, hvis han vinner, så kan dere si det var klarsynt for det jeg sa det her og nå, dokumenterbart, før valget. Og hvis jeg tok feil, så har dere glemt det. Så er ingenting å tape på, bare si at jeg er 100% sikker på at Biden vinner valget. Det så jeg i et syn her i natt. Vikram sier, håper jeg uttaler navnet ditt rett. Hva synes du, slike som Deepak Chopra, bruker vitenskapsbegreper i for eksempel fra kvantefysikken til å fremme sitt budskap. Når det er sagt, så er kvantefysikken ganske mystisk, kan virke som paravitenskap. Ja, både og kvantefysikken virker jo mystisk, men den er jo veldig godt dokumentert, veldig mye av det. Den er jo utført utallige tester som bekrefter at matematikken og hypotesene de opprinnelig hadde viser seg å stemme. Så det som er mystisk med det er jo bare at det er så kontraintuitivt. Vi er jo vant med å se verden på makronivå, så det som skjer på det mest mikroskopiske nivået vil jo avvike ganske betydelig fra det, og virke helt mindblowing for oss. Det har vi jo hatt minst en episode om i Dialogisk, der jeg har rantet ganske lenge om de tingene der, om disse paradoksene som oppstår innenfor kvantefysikken. Og er superspennende. Hva synes jeg om at folk som Deepak Chopra bruker... Ja. Nei, det er jo kvalmt. Det er irriterende, for det at det er jo det klassiske, en klassisk metode å bruke ting som hører science-ish ut. Altså ta og stjele begreper ifra kvantefysikken, for det som en eller annen fysiker en eller annen gang sa, at hvis du tror du har skjønt kvantefysikk, så har du ikke skjønt kvantefysikk. For det er teknisk sett ingen som egentlig skjønner kvantefysikk. Det er noen få mennesker i verden som kanskje skjønner det rent matematisk, eller det som har grepet på hele greia, eller på mye av det. Men det er jo vanskelig å forstå i den forstand at vi har en hjerne som egentlig ikke er evolvert til å kunne forstå det, fordi det er så kontraintuitivt mye av det, at vi må bare akseptere det matematisk, og at vi ser det gjennom de testene vi gjør, at det faktisk stemmer. Så det å bruke sånne begreper for kvantefysikken er jo genialt i den forstand at da gir du påstandene dine en eim av legitimitet. Legitimitet, er det så mange stavelser. Samtidig som det du sier egentlig ikke betyr noen ting, for det har ingenting med kvantefysikk å gjøre, det du sier. Og det blir jo veldig mye en slags God of the Gaps-argumentasjon, at du teger konsepter der vi ikke nødvendigvis har skjønt alt, og så fyller du det hålet ved å bare bruke det på den måten som passer deg. Og det er uredelig, og det er provoserende å misbruke noe som faktisk er så mye forsket på, der en kan finne ut fundamentale sannheter om universet, og bevise det matematisk og gjennom eksperimenter. Og så på en måte tegen fruktene av så mye hard jobbing over de siste 100+ årene, og bare kaste det bort på et eller annet svada som passer deg, og bare misbruke begrepene. Men det funker jo.
Det funker, for det får jo, det er jo, det går igjen med alt, alltid fra FRP sitt, hjelper de der det er, der de er til argumenter imot i pandemisituasjonen her nå, som folk bruker mot lockdown. Altså det gjelder å finne de der tingene som høres for folk som ikke kan så mye om det, så høres det fornuftig ut. Det høres, oi, dette her er jo logisk. Og så hvis de virkelig dykker ned i det, så ser de at, oi, dette er jo fullstendig feil. Men du må ha denne auraen, for å bruke det begrepet, av noe som høres overbevisende logisk ut, og helt snev av vitenskapelighet i seg, så kan du vinne mange følgere. Fordi da føler folk seg smarte. De føler at de har... Det er liksom latmannens måte å føle seg smart på. De trenger ikke å faktisk sette seg ned og lese mange bøker om kvantefysikk. I stedet for så kan de bare ta liksom og skumme overflader ved noen begreper, og så tror de at de er skjønte. Og så tror de at det forklarer å fylle inn de tomrommene i deres egne oppdiktet livssyn og ideer. Så det er irriterende. André sier at jeg gamer med blant annet en kvinnelig svensk forskolelærer og sønn av en oljesjeik i UAE, United Arabic Emirates, Emirates, er ikke det det står for. De er gøy å høre diskutere barneoppdragelse, etc. Ja, det vil jeg tro. Det høres ut som nesten så rare motsetninger som du kan få. Spørsmålet er jo hvor du står oppi dette, André. Er du sånn midt imellom, eller er du nærmere hos svenske førskolelæreren? Men det jeg begynte å si, kjør på med flere spørsmål hvis dere har. Det jeg begynte å si i sted, i forrige pause, spørsmålspause, det var jo bare podcasten min, nei, patronen min. Støtt meg gjerne der. Da får dere tilgang til mer innhold. Jeg legger jo ut innimellom litt eksklusivt innhold, i tillegg til det som allerede finnes der, så kommer det mer. Jeg har jo en plan. Jeg driver og sysler med en del planer nå om å kjøre noen ting som jeg skal annonsere etter hvert, som blir både for patrons, men også for andre. Men det vil muligens da være gratis for patrons, mens andre må betale. André bekrefter at han er marginalt nærmere svensken, ja. Så det kommer mer innhold der inne for patrons. Hva er det jeg skal si? Nå snakker jeg meg vekk. Ja, anyway, det kommer mer, jeg har planer. Så støtt meg der inne, det setter jeg pris på. Jeg jobber jo med en ny bok også, som jeg sa sist, som jeg prøver å få ferdig etter hvert, som jeg også kommer til å gjøre eksklusivt tilgjengelig for patrons i første omgang, før jeg eventuelt selger den offentlig. Men alt tager tid. Er det flere spørsmål, så bare kjør på. Hvis ikke, så jeg holder på å gjøre en time nå, det er kanskje nok. Som sagt, hvis dere er Patreon, så kan dere høre dette som podcast. Dere som hører dette som podcast, som ikke har sett livestreamen, jeg håper dere ikke synes det er for irriterende at jeg av og til gjør dette som en livestream. Men det er gøy å gjøre det, som en variasjon. Og jeg tror det er nok innhold her som bare kan lyttes til, at det fungerer. Hvis dere ønsker å bidra til innholdet i podcasten, så får dere følge med på livestream, så da kan dere jo, som de andre her gjør, kommentere og stille spørsmål underveis. Hvis det er noen spesielle ønsker om tidspunkter som funker bedre enn andre, så kom gjerne med det. Jeg vet liksom aldri hvor tid som passer for folk. Det er jo vanskelig å finne noe som passer for alle. Som sagt, så har jeg kjørt livestream 3:00, og det var ganske mye folk da også. Som jeg setter pris på, det er my people, de som sitter oppe på nettene og plutselig finner ut at, oi, der går en livestream, la meg se på det. Men prøv forskjellige tidspunkter. Vi har kjørt samboerprat 8:00 på søndager. Når jeg leste inn bøgene mine, så prøvde jeg litt forskjellige tidspunkter. Den første boken tror jeg jeg leste inn i 6:00 på kvelden, hvis jeg ikke husker feil. Den andre, da begynte jeg vel 9:30 på kvelden. Men enten så krasjer det med middag og legging av unga og lekse med unga eller noe sånt, eller så krasjer det med leggetid eller dagsnytt på TV, eller det er alltid vanskelig å finne en tid der folk kan sette av til å følge med. Men om ikke dere får med dere alt, så ligger jo dette ute, så dere kan jo se litt, og så kan dere se resten senere.
Det er mulig å dele det opp. Eller høre det som podcast hvis dere er patrons. Vikram skriver at hvis du vil ha flere seere, så må du gå løs på yogabevegelsen og all New Age alternativfjase som mange av deg tror på. Ja. Det er frustrerende. Jeg mener, jeg er positiv til yoga som en mosjon eller styrketrening, bevegelighetstrening. Men det er synd at de skal blande inn så mye jalla i det. Jeg har jo selv venner som jeg ønsker å begynne på yoga, men som bare måtte slutte, fordi jeg orker ikke å høre på at det blir blandet så mye mystisisme og spiritualisme, holdt å si, spiritualitet, inn i det. Og det er synd, fordi det er helt unødvendig. Yoga har en verdi i seg selv, uten at du må blande inn noe fjas. Og det minner meg på at neste helg, ikke nå til helg altså, men neste helg, så kjører de Nyt-festivalen i Oslo, som jeg var på første året for 2 år siden. I fjor var jeg der vel ikke, for jeg hadde ikke tid. Mulig jeg skal prøve å være der i år, for de har veldig mye interessante foredrag og sånn, og det er en slags en helg fra fredag til søndag, tror jeg. En slags hylles til positiv seksualitet, der de har foredrag om alt mulig, om sex hos eldre, til menn og sex, til BDSM og kink, til polyamorositet, til sexoppdragelse for barn, altså eller sånn, hvordan skal du fortelle barn om sex, til sexarbeid og porno, til mer historiske trender seksuelt. Vi skal ha på mandag ha en av de som skal holde foredrag der, skal vi ha som gjest, Astrid Karine Lundgren, som er arkeolog og har jobbet mye med sex i antikken, altså sex i det gamle Hellas og Romerike, hvordan så de på seksualitet og mannlig prostitusjon og alt mulig som var vanlig i den tiden. Vi skal snakke litt om det i neste dialogisk, men hun skal holde foredrag der. Så det er veldig mye forskjellige tema. Det som har irritert meg, og som jeg vel nevnte sist jeg var der, er at jeg er jo veldig for sexpositivitet og åpenhet rundt seksualitet, men jeg føler på mange måter at alternative mennesker har til en viss grad kapret det, fordi den vitenskapelige, skeptiske, hva skal du kalle det, akademiske grupperingene i samfunnet har på en måte ikke helt tatt tag i seksualitet. Og derfor opplever jeg at veldig mye av de tingene når de snakker om seksualitet, så blir det ofte koblet inn veldig mye sånn mystisisme. Sånn som tantra og alt dette her. Det er sånn, tantra kan jo være en ren, jeg har ingen erfaring med tantra, jeg vet veldig lite om det, men det kan jo være en ren sånn seksuell øvelse, altså øvelse i å kontrollere orgasme og øvelse i å nytelse og egen og andres nytelse og alt dette her. Som jeg er 100% for. Jeg synes det er bra. Det er en slags åpenhet og den øvelse folk kan gjøre og snakke om det, og det er veldig sensuelt og fint. Så vidt jeg vet. Men så skal de blande inn så mye sånn mystisisme. Og jeg har fulgt noen sånne grupper på Facebook også, der det er sånn, jeg er superpositiv til det de driver med, men hvorfor i all verden må annen hver post handle om et eller annet paranormalt? Hvorfor skal de blande inn det? Kan ikke ting bare være det det er? Det er akkurat som at folk må tilføre alltid noe mystisk, fordi det gjør det mer spennende. Og kanskje gi de et begrepsapparat og forklare ting de kanskje ikke har ord for å beskrive. Men det er synd. Det er synd at alternative grupperinger har kapret i den viss grad yoga og kanskje en del meditasjon type ting og seksualitet på den måten. Og det er jo ikke deres feil. Den eneste feilen er jo og skeptikere og alt over seg og sånn som har ikke omfavnet det på riktig måte. Og det er synd. Så det er faren med å på en måte ikke adressere den type spørsmål. Det er jo at der finnes det andre grupper som vil kaste seg over det og kapre det og etter mitt syn ødelegge det. Gjør det utilgjengelig for andre, for det blir så mye fjas at det bare ikke er attraktivt lenger.
Og det ser jeg nok litt av på den nytfestivalen også. Det var i hvert fall litt av det siste var der som irriterte meg. Jeg skulle ønske at de kunne ha vært kjemisk fritt for alt det alternative fjaset de må blande inn. Men det er der, dessverre. Og da må man jo bare, folk som meg og andre som støtter kritisk tenking og vitenskap og dette, må bare snakke mer om det og prøve å ta det litt tilbake igjen. Og det prøver i hvert fall jeg gjennom podcaster og forskjellige arenaer, men vi trenger bare flere. Solveig sier at det er første gang for hennes del. Hyggelig og behagelig. Det er jo hyggelig å høre. Jonathan sier at jeg har allerede gått løs på Henriette Lien. Mer av det. Ja, det er jo min mest suksessfulle video noensinne, som har fått ganske mye views. Som er som alt når jeg blogger og sånn, er jo alltid like overraskende for meg hvorfor noen ting som bare plutselig går viralt, holdt det på seg. Og den gikk vel liksom viralt på en måte i noen dager, som var veldig gøy. Men jeg visste jo ikke det på forhånd at folk skulle plutselig interessere seg i den. Jeg visste kanskje ikke hvor mye folk mislikte Henriette Lien. Jeg hadde ikke noe personlig vendetta imot henne. Jeg bare oppdaget den videoen og syntes det var idiotisk det hun sa, og ønsket å kommentere det. Men jeg tror tydeligvis jeg pirket borti et eller annet, at det var mange, inklusiv av hennes kollegaer, holdt opp seg, i samme bransje som hun er, som så ut til å være glad for at noen tok tag i det fjaset hun lirte av seg. Men jeg liker veldig godt sånne videoer, og adressere påstander. Det er jo det jeg har gjort i bloggen min alltid. Påstander som står i aviserne eller ting som er skrevet. På YouTube så er det jo lettere kanskje å ta videoer, så da er det lettere. Jeg har jo gjort det litt med, i tillegg til Henriette Lien, så jeg har jo gjort noen reaction-videoer alltid på seg på sånne 5G-aktivister som lager videoer der jeg kan ta for meg påstander deres og kommentere deg underveis. Og det ønsker jeg å gjøre mer av. Og der vil jeg alltid ha tips. Det er ikke alltid like lett å finne sånne videoer selv, for de må være korte nok. Jeg ønsker ikke å begynne å gå løs på en 40-minutters video, for da vil jo min video bli 3 timer lang. Men sånne 5-10-minutters videoer, der det går an å adressere spesifikke påstander, det vil jeg gjerne ha tips til. Så kan jeg se hva jeg får tid til å gjøre. Ja, men da har jeg holdt på lenge, så dette er så gøy. Jeg har bare lyst til å fortsette. Ikke lyst til å logge av, holdt det på seg. Men det kommer jo flere kvelder og flere netter. Så jeg er jo tilbake igjen senere. Abonner på YouTube-kanalen min. Det sier jeg ikke bare for at jeg vil ha folk til å abonnere, men hvis dere gjør det, så tror jeg dere får en notification når jeg kjører livestream, hvis dere har aktivert notifications. Så trykk på abonner, og så pass på at den der bjelle-symbolen, at dere klikker på den, eller at den er aktivert, sånn at dere har aktivert varslinger. Da tror jeg dere får en varsling når jeg går live med en livestream. Og så skal jeg prøve å varsle folk på Patreon også. Hvis dere er Patreon, så får dere en heads up der. Når jeg poster ting på Patreon, så får dere i utgangspunktet en mail rett i inboxen, der det står hva jeg skal gjøre for noe, enten jeg poster en ny podcast-episode eller noe annet. Så det er en god måte å passe på at ikke du går glipp av det på. Hvis dere har spørsmål til meg, spar de opp, tenk ut ting, og ha de klar til neste gang vi kjører live. Det går selvfølgelig jo an å sende meg deg på forhånd, enten via Twitter eller Facebook, eller Instagram til og med, eller Patreon hvis dere er der inne, eller mail. Send det til meg i forkant. Det kan ofte være en fordel hvis jeg ting jeg bør researche litt først. Nå har jeg jo tatt det seg på sparket og sagt hva jeg mener, og mener jo ikke jeg har noen fasit på noen ting, men det er for mine tanker rundt det, og jeg vil veldig gjerne at dere sier ifra hvis jeg tar feil, så kan jeg korrigere det, og komme på bedre tanker i neste episode. Men hvis jeg kan researche i forkant, så er det litt større sjanse for at jeg sier ting som jeg har litt mer tyngde i bag enn det jeg har når jeg bare tar ting på sparket. Med mindre det er tema som jeg tilfeldigvis kan spesielt mye om. Så send gjerne spørsmål til meg, så skal jeg ta tag i det i fremtidige livestreams eller podcast-episoder. Så håper jeg dere følger med neste gang. Håper dere sender inn spørsmål. Veldig glad for at dere ser på. Jeg synes det er veldig hyggelig. En fin gjeng som satt her i kveld og så på dette her. Så minner dere på at vi kjører livestream på mandag med Dialogisk, som sagt, med gjest. Det tror jeg blir en interessant episode, der vi skal diskutere sex i antikken, som sagt. Det kan jo være spennende.
Mye rart som skjedde i de tider, som virker veldig fremmed og umoralsk for oss i dag. Ikke minst, like denne videoen, like gjerne andre videoer jeg har laget. Det hjelper jo på å spre de, sånn at flere får se de. Abonner på YouTube-kanalen, som sagt. Og så håper jeg ser dere igjen veldig snart. Håper jeg ser dere inne på Patreon. Det ville hjulpet meg veldig. Jeg har lyst til å drive på med dette her mye, og lage masse reaction-videoer og sånn. Men da må jeg ha den økonomiske fundamentet til å kunne prioritere det rent sånn tidsmessig. Fordi jeg har en dayjobb og andre ting å drive med for å klare å betale husleie og sånne ting. Jo, det var det jeg skulle si tidligere som jeg glemte. Den siste ting dere får inne på min Patreon er at jeg har jo en del bilder og sånt til salgs. Jeg jobber jo med foto i tillegg. Så hvis dere går inn på art.comly.com, ART, altså for kunst, så kan dere sjekke ut de bildene som er mulig å bestille prints av. Det kan dere bestille prints av, alt fra store metallprints på aluminiumsplade til bare lerret i all slags størrelser. Alt fra små innrammede bilder til gigantiske trykk som dere kan ha på veggen. Eller, ja, mye forskjellig. Hvis dere er Patreon, så får dere en egen rabattkode der, som dere bare får vite hvis dere blir Patreons. Hvis ikke dere er patrons, så får dere fortsatt en rabattkode som er START2020. Da får dere 20% rabatt. Med Patreon-koden så får dere enda mer rabatt, men den må dere bli patrons for å få. Så hvis dere ser et bilde inn på art.comly.com som dere synes er fint og har lyst til å ha på veggen, bruk koden START2020, så får dere 20% rabatt på den bestillingen. Det gjelder bare de 10 første, og noen av de er brukt opp allerede, så vet ikke hvor mange som er igjen. Det gjelder å bruke de mens de er tilgjengelige. Blir dere Patreon, så får dere enda mer rabatt. Eller kan dere også sjekke ut foto.comly.com. Foto på norsk, foto.comly.com. Der ligger alle bildene mine. Eller, ikke alle da, men de jeg har lyst til å vise frem. Så der er mer et galleri, min portfolio, portefølje, som dere kan sjekke ut. Og liker dere de bildene, så går det an å bukke meg til fotosessions og bryllupsfotografering og portrettfotografering og eventfotografering og mye forskjellig. Og det hadde jeg satt pris på. Det er jo en måte å støtte meg på og bukke meg inn til ting. Og ellers så holder jeg jo foredrag om mye forskjellig. Jeg skal holde et foredrag i Larvik 29. november om en måned. Så hvis dere er i Larviksområdet, så skal jeg holde et foredrag om kritisk tenking der. Men jeg vil gjerne holde mer foredrag. Jeg har holdt over 130 foredrag i inn- og utland. Men det var litt tørt nå i koronaperioden. Så hvis dere ønsker å komme og snakke om kritisk tenking eller andre ting, så send meg gjerne en henvendelse. Så ser vi om jeg kan få til det. Jeg reiser rundt overalt for å holde foredrag. Så det er mye jeg kan bidra med hvis dere tar kontakt. Men da runder vi av her, og så ses vi igjen, eller høres igjen, ganske snart, og begge. Takk for at dere hørte på eller så på.